Det siste vi skal se på nå, det er hvordan du feller av. For når du er ferdig å strikke det du skal strikke, så må du jo avslutte på en måte. Og da er det viktig å ikke å ha, det er viktig å ha ganske løse masker, sånn at du ikke strammer under avfellingen, for det blir hverken pent, og det blir i hvert fall ikke behagelig hvis dette er en genser du skal ha over hodet. Så da begynner du med å bare løfte av den første masken. Så strikker du den neste, og så løfter du den masken over. Da har du felt en maske. Strikker neste, løfter den masken over. Så det er denne måten du jobber deg rundt på. Du strikker, løfter over. Og jeg liker å felle av veldig løst, sånn at jeg ikke ødelegger for meg selv, hverken på genser eller på luer eller noen ting. Og det er sjelden noen problem at det er for løst, da kan jeg i så fall sy det litt strammere. Men det er et problem hvis dette er for stramt, for da får ikke du fikset det. Så altså, strikk en, løft over. Når du da er kommet til slutten, når du har felt av alle maskene, så tar du den siste masken, gjør sånn. Så ryker du tråden og trekker tråden igjennom her. Allikevel må du feste maskene på strikkingen din, sånn at det ikke rakner. Men altså når du, vi kan bare gjøre det her, skal du se. Nå ryker jeg tråden. Feller av siste masken sånn. Og så trekker jeg tråden igjennom. Sånn. Da har jeg låst den. Og så fester jeg den med en synål.